Velkommen til Nytt på Nytt. Vi skal straks i gang med å oppsummere ukas nyheter, men først. Puerto Rico har vært rammet av orkan, og som ikke det var nok, den uken kom også president Trump, og han viser ingen tegn til å forstå omfanget av problemet. Delte ut tørkeruller til orkanofferet. Se her, tørk opp, så kommer jeg tilbake til uka. Hvis noen hadde kommet hjem til meg og sagt, jeg har med en overraskelse til deg, da hadde jeg blitt litt skuffet om det viser seg å være luksuskroks. Men hva skal man gi da til noen som går på trygg? Du har alt, jeg vet ikke. En 34-åring fra Verdal står tiltalt for å ha vært fremmedkriger for den islamske stat. Advokaten hans mener at chatting på trøndersk kan skape misforståelse i retten. For Allahu Akbar er jo trøndersk og betyr alle skal på bar. Tirsdag kom saken om at FRP fikk æren for KrFs idé om personlig bilskilt. Det kan virke litt sånn smått å krangle om. Vi må ikke glemme at det er det eneste KrF har fått igjennom på 4 år. Denne uken hadde VG dette oppslaget. Dropp denne. Men noen nyheter kommer alltid akkurat litt for sent. Vi setter i gang. Gjesten på Johan Goldens lag har tatt et kraftig oppgjør med kroppspress i mote, media og reklamebransjen, og dermed ødelagt selvbildet til tusenvis av folk som ser helt smashing ut. Komiker kjent som Pia-tid, Maria Stavang. Gjesten på Pernille Sørensens lag mener at kvinner bør slutte å kle seg og kaller det for likestilling. Samme for meg, hva de kaller det, bare de klærer seg sin. Ansvarlig redaktør i KK, Ingvar Heldal. Først skal vi ta en titt på ukas viktigste saker. NRK-nyhetene hadde nylig besøk av den usynlige mannen. Arbeiderpartiet har endelig bestemt seg for hva de skal gjøre når 130 unge asylsøkere sendes ut av landet. Gjestene i Urix blir overrasket over at de må gni ballonger i håret før sending. Vi skal ha en rebusoppgave, og Maria og Johan, følg med her. Så her ni låter min musikk. E viva España. Min serenade muy bien. España, por favor. Ja, det var koselig. Det var koselige bilder fra Barcelona, var ikke det? Jo. Det er rett og slett, vi skal til saken om Barcelona og Madrid, eller El Clásico Gone Mad, ja, vi sier på fotballspråket. Barcelona, eller Catalonia, har avholdt, ville avholde folkeavstemning om løsrivelse. Det fikk de ikke lov til, men gjorde det likevel. Grunnen til at de ikke fikk lov var at Madrid sa at dere kan ikke gjøre det, for det står i grunnloven at det får dere ikke lov til. Jeg skal like å se det landet som har en grunnlov hvor det står «Bare løsriv dere, dere, hvis dere har...» Men jeg har jo veldig forståelse for at de har lyst å løsrive seg. Altså, Bergen har jo prøvd på det i mange år. Hvis det er et sted i Norge som ville ønske å løsrive seg, så er det Bergen. Ja, herregud. Hadde de spurt, så hadde de vel fått lov, hadde de ikke det? Men politiet er jo blitt kritisert for å utøve vold mot de som ville stemme, deriblant gamle damer, blant annet. Og det, altså, som personlig så skjønner jo jeg at man velger de, man går jo for de som er lettest å banke opp hvis man først skal ta noen. Ja, men der tenker jeg, der er det jo bare å nappe bort gåstolen og bare mose et slag, så der er de jo i bakken, liksom. Jeg brukte så lang tid på å skjønne at det var opptøyere, for jeg har vært mye i Spania, og det ligner jo på det jeg så på bildene. Det var menn i bar overkropp, mye hyl og skrik, blinkende lys, damer som grein. Altså, det minnet om som Baileys tog i Alcudia, sånn som jeg har vært med på. Sydentur? Vanlig. Det så ut som sydentur, så tok lang tid. Ja, så du ble litt sånn nostalgisk, du sånn. Valgresultatet har jo kommet opp. Det var 45.586 som avga blank stemme. Og det, må jeg si, er imponerende. Altså, du står opp på morgenen, kjemper deg gjennom politisperringer, du får batonger i huet, du river deg inn på valglokalet for å stemme blankt! Du har liksom to valg. Du har to valg. Og så bare sånn, nei, jeg vet ikke. Er det litt irriterende med Katalonia også, eller som er sånn, det er litt sånn, vi vil ikke være sammen med dere, vi vil ha egen hytte, vi vil ikke bo sammen, er det noe irriterende? Jeg vil ha alle ungene. Ja, omtrent. Ja,
Dette med ungene må vi jo passe på. Det jo ingen som har spurt Spania eller Madrid der, da, om de klar for skilsmisse. Liksom. Det jo greit at de vet. Da må vi jo tenke på barna, altså de søte små kanarieøyene. Hvem det som skal ha de? Men det jo et folkeslag som dreper kjempestore okser med spyd fordi de syns det gøy. Da virker jo disse køllene som liksom hverdagskost i forhold. Ja, nå har jo og Barcelona har på en måte fått sitt eget Pamplona nå, okseløp. Ja. Bare det er politi i stedet for. Men har dere sett de stramme buksene som de politimennene hadde på seg? Ja. De skinnbuksene, det? Ja. Altså, jeg skjønner at det var noen som bare, ja, men jeg skal bare stemme, jeg. Ja, ikke for lett om meg. Hvor går han bort? Ikke gjør det! Nei, fisken! Det bra. Det artig. Urix i dag med noen damer som skal snakke om... Men altså, vi må se det positive i dette her, da. Altså, hvis de får lov til å løserive seg, så blir jo Spania et mye dårligere fotballlag. Så hvis bare Frankrike, Italia, Argentina, Brasil, Østerrike, Tyskland, Russland og store deler av Afrika gjør det samme, så har kanskje Norge en sjanse til å komme med. Jeg tenker jo ofte på meg selv, og hvordan kommer dette til å gå ut over meg? Ja. Riktig tenkt. Ja. Og jeg kan jo ikke så mye spansk. Nei. Jeg kan bestille øl, dos cerveza, og så kan jeg si... Hvor mange ber du om da? Da ber jeg om to øl, det, ja. Og så kan jeg si despacito. Mm. Det har jeg lært meg at betyr langsomt. Mm. Men hva skjer da hvis de river seg løs og jeg skal på jentetur til Barcelona? Da blir det ikke et nytt språk. Alt bare rakner for meg. Jeg kommer ingen vei, men dos cerveza. Men sier du, jeg skal to øl langsomt? Det var det. Men Katalonias president har nå sagt at de kommer veldig snarlig, altså når som helst kommer de til å løserive seg, uansett. Da vil jeg bare si til spanske myndigheter at bare ikke bare overse det. Det pleier jeg å gjøre med seksåringen min hjemme når han sier at han skal flytte. Og da, ikke sant? Jo, men du må jo bare når han går ut døra i truse og sokker, så sier du bare, ja, men så hyggelig, ha det bra. Så går det liksom fem minutter, jeg sånn, ding-dong, kan jeg få lov å komme inn igjen? Overskjede. Men du har jo to barn, du har egentlig fire. Det er... Ja, det har gått galt. Vi har aldri kommet hjem. Det var ikke så mange som var mot løsrivelse, men når det blir slått på, sånn som det, så det er veldig tabbe, for nå vil jo mange vekk fra Spanien, for de blir jo sure av å bli slått. Ja, det er rart med det, altså, men får du deg en på trynet, så får du plutselig lyst til å stemme mot han fyren som gir deg en på trynet. Ja. Det var helt riktig, Maria Johan. Over 900 velgere i Katalonia ble banket av politiet da de prøvde å stemme for selvstendighet i helgen. Spanias statsminister Mariano Rajoy sa søndag kveld at det har ikke vært noen folkeavstemning i Katalonia. Sånn går det når du bare følger med på nyhetssiden heiahelespania.es. Ingeborg og Pernille, her en rebus til dere. Plutselig så skjer det, pappa på TV, har en kjempedebut. Smil til det skjulte kamera. Ja. Det deilig. Denne uken har det vært en helt herlig nyhet. Hege Storau i Human Rights Service, hun har vært ute og drodlet litt høyt, og funnet ut at altså, i kampen mot at muslimene skal ta over landet vårt, så hun oppfordrer folk på gata til å gå ut og kartlegge norske muslimer ved å ta bilder av dem. Og sende dem til henne. Fordi hovedproblemet blant nordmenn har jo vært at vi har hatt samme forhold til muslimer som selvjordsormen, at vi har vært usikre på om de finnes. Så nå skal vi endelig få det på teip. Men da jeg var ung, så samlet vi på bilskilter, sånn en bilnummer. Så sa vi samlingen, vi sa, der har du det nummeret. Ja. Er du den muslimen? Nei, men... Ta bildet, ja. At du mener at det som Pokémon-kort, at du kan samle... For det sånn, jeg har en med nikab, to med burka, skal vi bytte? Jeg bytter ti med nikab mot en med burka. En mulla kreker. Jeg har en glins. Mulla kreker er Pikachu. Det er Pikachu, ja. Jeg oppfordrer til en omvendt kampanje. Jeg synes at jeg vil gjerne oppfordre folk til å ta bildet av Hege Storhaug og sende til muslimer. Ja, sånn at de vet hvem hun er. Sånn at de er sikre på at hun finnes, liksom. Det kan jo virke for mange muslimer, som om Hege Storhaug er i ferd med å ta ved landet. Men hvis vi ser på det bildet som Hege Storhaug hadde lagt ut her, ser vi jo... dette er jo, jeg synes at Hege bør legge ut flere bilder som dette. Dette viser jo bare at muslimske kvinner er jo veldig gode til å tenke på miljøet og tar masse buss. Jeg tror jo denne aksjonen
kan vi stoppe og bare gjøre litt narr av de som deltar på den? Fordi Odins soldater I Finland, de ble jo stoppet ganske kjapt for at noen begynte å gå rett bak de I klovnetrakt. Kan vi gjøre det samme? Hvis man ser en mann som står og tar bilde av en muslimsk kvinne, så går vi bort til han og sier sånn, «Åh, var du så flink ut av bildet?» Det flaut. Ja, det flaut. Eller man må selvfølgelig passe på at det ikke en muslimsk mann som tar bilde av kona si. Fordi det kan jo være... Det store problemet her, eller et spørsmål at Hege Storhaug får jo statsstøtte til dette opplegget her. Mm. Det vel 1,8 millioner kroner, ikke det, de mottar? Ja. Betyr det at jeg også kan få statsstøtte for mitt prosjekt? Jeg synes det veldig mange, jeg har en følelse at nudistene driver og tar over landet nå. Og jeg vil gjerne oppfordre alle folk til å gå rundt og ta bilder av nakne folk og sende dem til meg. Ja. Helst damer. Altså, helst damer, det de jeg synes skumle. Det et forskningsprosjekt. Hvis det menn over 60. Nei, det ikke så. De har jeg fra før. Men Hege har jo rett I det at på en måte, det har jo kommet flere muslimer til landet. Så det jo på en måte en ting I tiden. Det kan du se på statistikken, trenger ikke ut til å ta bilder. Ja, ja, så du trenger jo. Men det, blir også, det har også blitt veldig mange flere tjukke folk I samfunnet, så jeg vil da oppfordre folk der ute til å gå og ta bilder av tjukkasser. Fordi hvis du bare går langt nok tilbake da, sånn at du får det inn I bildet. Men kan de hjelpe til selv med å sende? Ja, de burde jo det. Altså, innvandrerne kan jo hjelpe til litt selv her også. Ja, for det virker jo ikke som Hege har fått helt flyt I kampanjen sin, I og med at hun bare har ett bilde av fire Nei. Damer, som også godt kan være de bussetene som bare har blitt parkert. Det kan det være. Det kan, vi vet ikke om det mennesker eller noe. Du tenker at det kan være busseter som venter på bussen? Ja, vet aldri noe. Det tomme busseter, eller det muslimer? Du vet ikke. Du vet aldri det. Det positive med denne kampanjen til Hege, for hun vil jo bare at det skal være på en måte en samfunnskampanje, da. Så det som tidligere har på en måte vært stemplet som regnspikk av rasisme, det kan nå få et lite løft. At I stedet for at du sier at jeg fremmedfintlig, så kan du si at jeg jobber som muslimfotograf. Jeg hører så mye bedre. I stedet for fugletitting, så det islamtitting. Men da kan jeg. Ja, at du sier at du kan sitte under sånn duk. Sånn kamo. Men da kombinerer du det med alle. Men vi hører jo det når vi sitter og prater der. Hele greia litt flau. Det veldig flau. Det flaut, ja. Ja, det flaut. Det jo ingen som blir med på det. Det jo ingen som har sendt inn bilder. Nei. Det jo... Dette foregår helt alene. Folk skjønner jo at denne måten å gjøre det på, den jo så upresis. Ja. Hvis du skal finne ut... Ja, alle sammen har jo akkurat sagt det et problem med niqab. Vi ser ikke hvem det Vi ser jo ikke noe mer hvem det hvis du tar bilder av det. Ingeborg og Pernille, dere hadde selvsagt helt rett. Hege Storhaug og Human Rights Service vil at folk skal sende henne bilder av muslimer I Norge. Storhaug skriver at vi står overfor en kulturell revolusjon og ber leserne sine om å bli med I et unikt prosjekt for å dokumentere vår samtid. Ja, sånn at vi I ettertid kan kunne se hvor paranoid vi var I 2017. Det virker så slitsomt å være Hege og være så redd på folk hele tiden. Ja. Det virker så slitsomt for å skvette hver gang jeg ser en innvandrer. Å, herregud, hun har sikkert vært utslitt. Ja, men det jo det når du bare ser etter muslimer. Så ser du jo muslimer hele tiden. Ja, absolutt hele tiden. Akkurat når jeg begynte å bli skalla, så følte jeg alle var skalla. Du må bare slapp av. Hæ, alle er skalla. Ja, de det, ja. Ja, ja. Du ikke paranoid. Denne uken meldte Folkehelseinstituttet at en av fire voksne har fedme, og senere I sendingen skal vi møte en som har sett en tjukk person. Det var I Frognerpark på Norwegian Wood, og det var fint. Maria Johan, hva slags nyhet dette? Oi. Det sånn verden ser ut for Hans Olav Lahlum hvis han tar av seg brillene? Jeg synes bare for lov til å si, Bård, at jeg synes det litt dårlig gjort at du tar med det bildet, for det sendte jeg bare til deg. Men du inne på noe. Ja. Du inne på noe, for da saken. Dette noe, det noe skitt som skyler seg bak her, eller noe fint, alt ettersom. Ja, det når man ser sånne pikselerte ting, så vet man umiddelbart, oi, her det noe gøy egentlig skulle ha sett på baksiden. Mm. Og det saken også, om at unge jenter, det ikke det som driver og deler nakenbilder? Det helt riktig, vi har saken her. Sammen. Helt vanlig å filme at man har sex. Det en ungdomskultur på avveie. Akkurat det der, det sa jeg hjemme også til min samboer.
Da fikk jeg beskjed om at det ikke det. Men Maria, du er jo komiker som opererer på sosiale medier. Facebook, YouTube, der er din plattform. Du hørtes ut som du var 90 år. Nei, men altså, nå, vi klager over ungdommen. Når vi 50 år, og så sier vi liksom, ungdommen nå, så holder de på. Det bare samme gamle greie, eller er det litt ute å kjøre? Problemet jo at det jo ikke bare unge jenter som legger ut nakenbilder. Det jo også eldre menn. Gross. Ja. Helst menn i sånn 50-årene. Mm. Så ikke for å skryte, liksom, men jeg får noe en del. Det gjør det. Ja, det må jo menn slutte med. Ja, helst. Og så har noen gang en mann fått napp av å sende et sånt bilde. Jeg håper ikke det. Nei. Nei, det veldig sjelden at man tenner på sånn et godt dick pic. Ja. Er det mer deling av videoer og sånn, Johan? Hva det, tror du? Ja, det tror jeg det er. Og det vet du ikke til gang. Men de gjør jo dette her for å vise at de er liksom lause gladjenter. Ja, det var noen jenter i Drammen ja, som sa det. Ja, så sa grunnen til at de filmer seg selv når de har sex og sprer det rundt, er for å vise at du er en gladjente og dermed får creds. Ja, og det er veldig bra. Noterer du det, Pernille, at det er creds? Men vi var jo lause gladjenter før også. Ja da, det var vi jo. Vi måtte bare tegne eller dele ut bilder. Ja, men... tegne. Tegne. Her er jo en liten skisse av puppene mine. Men hvorfor kan man ikke... Ja, men du, det er ikke så dum idé. Folk lurer på hvorfor vi på 70-tallet har blitt totalt skadet. Altså, de gangene vi skulle få oss en dame, så har hun tegnet et bilde av seg selv. Ja, men tenk deg nå. Du vil sende meg et bilde av din erigerte penis. Hypotetisk sett. Men tenk så glad jeg blir når du har lagd sånn reisningstegneserie, hvor jeg kan gjøre sånn... Problemet er at de er bekymret for at det ødelegger jo liksom livet til noen. Hvis de er unge, uforsiktige, et bilde, så pang, er det der ute. Jeg tror voksne tenker nå at sånn, ja, det er vel sånn det er blitt da, med Snap og Snap og alle disse her appene de har. Men det er jo, det er, fordi om det skjer ofte, betyr jo ikke at det er riktig. Altså, hvis liksom 7-åringen din kommer hjem med masse heroin i sekken og sier at det er helt vanlig og alle kompisene driver med det, så må du jo fortsatt sette ned foten. Du kan ikke si, skal jeg hjelpe deg å sette sprøyta? Liksom. Hvor spennende er det å se andre av sex? Jeg husker jeg var på et hotellrom som hadde speil i taket en gang. Det var en dårlig idé, altså. Du er ikke streng mot deg selv, da. Ja, men det var det hår på ryggen, rett og slett. Men hvordan klarte du å se deg selv på ryggen mens du har et speil i taket? Måtte du da ligge sånn? Altså, sex, jeg er opptatt at sex skal være en fin ting mellom to mennesker. Tre, hvis du er i Trøndelag. Det har jeg liksom tenkt på. Altså, hvem er som filmer? Ja. Altså, ringer du venninen din og bare sånn, hva trenger jeg? Altså, jeg skal ha sex i morgen. Kan du gidde til å filme? Du kan få 50 kroner. Du vet, jeg har bare 100 i lommepenger. Resten skal jeg bruke på lørdagsgodt. Ja. Men vil du se venninna di av sex? Jeg skjønner ikke det. Jeg kunne ikke streife meg. Men kan ikke vi ta grep da, som er foreldre? Du har barn, jeg har barn, det er flere, vi har barn. Ja. Fordi hver gang foreldre begynner å gjøre noe, så blir det ukult. Ja. Nå er du inne på meg. Men det var helt riktig. Ungdommer legger ut bilder av at de har sex i sosiale medier, sånn at foreldrene kan sjekke om de gjør ting riktig. Noen jenter i Drammen forteller at i deres gjeng er det vanlig å ha sex samtidig som dere andre i rommet. Men dessverre sier de ingenting om hvor i Drammen dette rommet er. Vi skal ha hvem skal ut oppgaven, og Ingeborg og Pernille, hvem skal ut av en norsk-pakistansk mann, en norsk-pakistansk dame, en pakistansk dame og en pakistansk dame til. Jeg tenker at vi ikke skal være så opptatt av hvem som skal ut, men bare få sendt de bildene til Hege Storhaug. Men at det en skal ut, er han gift med flere enn en av de? Det er akkurat det han er. Ja. Er han gift med alle? Nei. Nei. Han er gift med to. Den pakistanske ambassaden har en stund slått alarm, fordi norsk-pakistanske menn, enkelte, har hatt en tendens til å ha to koner. En i Norge og en i Pakistan.
Og det jo ikke lov med flerkoneri, men det var jo ikke jeg klar med, for jeg har jo en mann på Gran Canaria, så jeg... Er det feil også nå, liksom? Det helt riktig. Det altså et problem I det pakistanske miljøet at man har to sett med koner. Ja, og det jo ikke bra. De burde jo bare gjort som vi nordmenn, kalte en elskerinne, og så hadde de vært godt integrert. Kunne du tenkt deg å delt en mann med en annen kone? Altså, ikke for å gjøre liksom, dette sånn veldig trist, men jeg har aldri hatt kjæreste. Ja. Og de klarer å få to koner. Ja, men da synes jeg at familien min kan jobbe hardere. Ja. Jeg kan få gifte meg med min fetter, for han veldig fin. Men de må være utrolig flinke på å skjule at de utro. Altså, sånn, jeg skal bare på en tur på butikken, og så reiser han til Pakistan, finner sin ikone, gifter seg med hun, gjør hun gravid, kommer tilbake på sånn, det var litt lang kø. Men jeg synes vi litt negative også, fordi vi vet jo selv hvordan det hvis du har da, det slitsomt, sant, å dra med seg ting fra et sted til et annet hele tiden. Ja, et skipar I Oslo, et skipar på hytta. Ja, sånn... Slipp å kjøre de skia opp, altså, det jo litt det samme med koner, da. Skal du dra samme kone opp ja. Ned til banen? Ja, det veldig sant. Men hvem vi nordmenn til å dømme dette her, tenker jeg? Flerkoneri har jo... Det egentlig bare en norsk sjømannstradisjon. Altså, sjømenn hadde jo en dame I hver havn. Det har jo holdt liv I Tore på sporet I årets liv. Men hør på dette. Noen blir altså dumpa I Pakistan. De blir fratatt pass, de blir fratatt penger, ID og alt. Men dette jo, det ligner jo veldig på bortføring, gjør det ikke det? Ikke dette ulovlig? Hvorfor blir ikke... Hvorfor vi har da regler for dette her? Grunnen til at ikke det blir noe med jo at det pakistanere det dreier seg om. Hadde jeg gjort det samme med kona mi, så hadde jeg fått bråk, ass. Hvor ville du sendt henne, hvis du kunne velge? Jeg tror det hadde blitt New York, hvis jeg hadde spurt henne. Dumpa henne I New York litt, og så kan hun få hjelp der borte. Tror jeg hun hadde vært helt med på det. Det helt riktig, Ingeborg og Pernille, dere helt riktig. En rapport utarbeidet av den norske ambassaden I Islamabad viser at norsk-pakistanske menn dumper kona I Pakistan. Rapporten viser at flere norsk-pakistanske menn sender kona tilbake til Pakistan, der hun blir sperret inne og gjort til slave hos svigerfamilien. Det høres kanskje litt ille ut, men vi skal huske på at I Pakistan alle kvinner slaver. Den var til Hegge Storhaug. Jeg må ha noe som hun liker også. Denne uken meldte Folkehelseinstituttet at en av fire voksne fedme, og senere I sendingen skal vi se at det stadig oftere skjer at tykke damer velter over henne. Og vi nødt til å reise kjæringen, det tror jeg vi kommer til å gjøre. Dette uken for å dele Nobelpriser, og I dag ble vinneren av fredsprisen annonsert. The Norwegian Nobel Committee has decided to award the Nobel Peace Prize for 2017 to the international campaign to abolish nuclear weapons, ICAN. Og det var jo hyggelig. Gratulerer så mye. Vi skal snakke om prisene som ikke får like mye oppmerksomhet. Og Maria Johan, hva dette her? Det vekkerklokke. Det det. Men det har med hele døgnet å gjøre. Vi skal til Nobelprisen I medisin, som var en fyr, eller faktisk tre amerikanske forskere, som har fått Nobelprisen I medisin for oppdagelsen av døgnrytmen. Det kom litt overraskende på mange, fordi mange holdt jo de tre russiske forskerne som har forsket på hvis du drikker alkohol, så blir du full. Og de engelske forskerne som sa hvis du veldig lenge ute I sola med lys hud, så blir du solbrent. Ja, de skulle vinne. Nå snakker du det veldig ned. For det var... ja, men jeg husker jeg ble så overrasket når jeg leste den saken, for jeg tenkte sånn, har de funnet opp døgnrytmen? Jeg tror det var noe mamma hadde funnet på, ikke? Ja. Som hun sier til deg? Hva ja, sier hun til deg? Du må gå og legge deg. Altså, ødelegger du døgnrytmen? Hun hørtes veldig skummel ut, hun mor. Ja, hun Det de har funnet ut at folk ofte legger seg om kvelden, så sover de, så våkner de om morgenen, og da de mer utvilte enn når de la seg. Nei, men det... Jo, det det de har funnet ut. Det de har funnet ut at alle celler har en slags døgnrytme med alt liv. Hvis du tar en plante som har spiret på dagen, setter den inn I et mørkt rom, så fortsetter den å åpne seg, selv om det helt mørkt. Og hvis du skraper av huden deres, legger det i et forstørrelsesglass, så vil de cellene lenge etterpå fortsette å sove på natta. Hæ? Alt liv har en døgnrytme. Selv om det ikke festet på kroppen din? Ja. Da må vi... Så cellene dine sover. Når du sover, så sover cellene dine. Med små dyner og puter også. Det riktig, Maria Johan. Årets Nobelpris I medisin går til tre amerikanske forskere for oppdagelsen av den indre biologiske klokka.
Døgnrytmen den ene av to faktorer som styrer når du trenger å sove. Den andre hun sure som sitter i sofaen ved siden av deg hver jævla kveld. Nå skal dere høre en veldig spesiell lyd. Ingeborg og Pernille, hør etter. Ja. Hva du har holdt på med, Bård? Hva du har brukt støvsugeren til nå? Det høres ut som de der romlingene, de der små, rare dyrene på barne-tv. Ja, men det, vet du hva? Det helt riktig. Jeg skjønner riktig, for... hvorfor man så er det. Ja, nei, det ikke dem. Jeg har klippet dem. Jeg tenkte at noen skulle si akkurat det, så jeg har med det klippet av de romlingene. Hør. Hvis det noe romlingene passer på, så det å få maten servert til rett tid. Jeg vil ha suppa si nå. Er det barn-tv nå? Dette så vi på når vi var små. Ja. Hvis du lurer på hvorfor det har raknet fullstendig. Dette var noe av det kuleste. Mange spørsmål jeg har hatt jeg fikk svar på nå. Ja. Nå skjønner du foreldrene dine når du ser på dette her. Ja. Men vi må ikke sa, hva den lyden? Dette vet dere, det har dere kanskje lest. Altså, det handler om Nobelprisen i fysikk. Ja. Det tre amerikanske forskere, jeg tror man har bildet av de her, som har fått pris for å ha bekreftet Einsteins teori. Og den teorien går ut på at brillemann pluss skjeggemann lik brille og skjeggemann. Altså, de har bevist Einstein sin teori om gravitasjonsbølger. Og det det er sånn at vi kan lettere forstå hvordan svarte hull for eksempel beveger seg. Da. Sånn at det jo kjekt å vite når jorden blir slukt opp av et svart hull, så kan vi stå der og si sånn, slapp av alle sammen, dette kan vi alt om! Og så, så forsvinner du. Ja, men dette er lyden. Den lyden der er lyden av noe som skjedde 1,3 milliarder år tilbake. Nei, Einstein ikke så gammel. Kan du forklare det, Marie? Nei. Prøv da. Det veldig lett å forklare prisen. Ja. Einstein kom opp med noe. Tre andre forskere sa, hei, vi mener at Einstein har rett, og så fikk de prisen. Ingeborg og Pernille, det var helt riktig. Årets Nobelpris i fysikk tildeles tre amerikanske astrofysikere for deres forskning på gravitasjonsbølger. I fjor gikk Nobelprisen i fysikk til tre fysikere for den teoretiske oppdagelsen av topologiske faseoverganger og topologiske materiefaser. Så da var det mye lettere å skjønne hva det handler om. Fysiker Bjørn Halvard Samset sier til NRK at dette veldig fortjent. Men ikke så fortjent som da Burton Richter og Samuel Chow Chongqing fikk den i 1976. Og beklager. Ja. Den vitsen var så dårlig at du kunne høre en kvinne nyse. Ok, dere har vært veldig flinke. Nytt på nytt, det snart slutt. Men hvem var det som vant i kveld? Knut Arild Hareide. Den type beslutninger de skal Venstre få lov til å ta. Men de ikke her, så da bestemmer jeg at det Ingeborg og Pernille som ukens vinnere. Maria Johan. Og dessverre ukens tapere, men dere var flinke. Unnskyld. Til slutt en oppsummering av ukas viktigste saker. På Riksvei 70 i Møre og Romsdal skal det denne uken ha stått en muslim. Ved en feil serverte arrangørene ren sprit ved drikkestasjonen på Stolsekleiven opp. Også på Sørlandet har de raket høstløv denne uka. Det var det vi hadde, men til slutt har politiet en beskjed til oss alle. I helgen så hadde jeg sex da, på første gang. Det var hyggelig. Sånn jo hyggelig. Det synes jeg. Ha en riktig god kveld. Takk til dere som her. Takk til dere som så på dere i salen. Håper vi ser på oss neste uke.